I forrige uke gikk Spis for 100 av staben for femte år på rad på flere spisesteder i Kristiansand. Rekordmange benyttet seg av dette tilbudet, og prosjektleder for Spis for 100, Henning Vestavik, sier at det har vært en vellykka, men hektisk uke for spisestedene. Jo, vi er kjempefornøyd. Vi har fått vist frem spisestedene i Kristiansand og hva vi har å by på. Og nok en gang så har vi ny rekord. Så det er jo fjerde året på rad at vi har rekord, så vi er kjempefornøyd. Fulle restauranter var altså gjennomgangsmelodien under Spis for 100 det her året. Altså når jeg var hentet maten min på Moder India, så var det jo kø ute i gata. Folk sto jo og slåss om plassene. Restauranten var stappfull. Det var alle stresset av dem som jobbet der. Så det var et kaos, rett og slett. Mange besøkende i løpet av uka har ført til et rekordhøyt salg ved spisestedene som deltok på arrangementet. Ja, vi har hatt veldig mye å gjøre. Ja, vi sier vi har tatt en runde med alle som er med, og vi har hentet inn tall da, på antall retter solgt. Så i år så kommer vi til å gå over 45 000 solgte retter. Så er det bare å starte og gange. Spis for 100 er tross lange køer noe som kan anbefales. Absolutt.